Hallaisen-gjengen, jeg Deigen, og jeg har kjent en nærhet til havet hele livet. Hver sommer finner du meg i bygda Eltvik på Stadlandet, ute i havgapet. Men til tross for alt dette, har det slått meg hvor lite jeg egentlig vet om havet. Dette prøver jeg å gjøre noe med. I løpet av 3 uker skal vi innom 6 steder i Norge. Jeg skal få lov til å hilse på fiskere, forskere, dykkere, kokker og kunstnere på veien, for å prøve å bli litt klokere på hva havet egentlig er for noe, og hvordan vi kan ta enda bedre vare på det. Kom an igjen, gjengen. Bli med. Hva er det viktigste dyret i havet? Har krabber følelser? Hva skjer med sneglehuset når sneglen ikke trenger det lenger? Og finnes det havfruer? I dag er det viktigere enn noen gang å ta vare på livet under vann. Og første steg på veien er nettopp å bli bedre kjent med det. Så derfor skal vi i dag ut i fjæren utenfor Bergen for å stille alle spørsmålene du ikke visste du hadde om livet under overflaten. Vi er tilbake igjen til der alt startet, eller i hvert fall der jeg ble født. Vi har dratt til Bergen, vi er med Håkonshella. Og det som er gøy, her er også et av stedene når det startet for Pia også. Hallo, ja, altså, Ground Zero, fjæra. Du husker sikkert hvordan det var når du lå nede på brygga og så stirret på krabber. Det skal vi gjøre i dag også, men nå skal vi åpne øya enda mer. For nå skal jeg lære deg å se under vann. Og ikke bare med briller, men sånn virkelig se under vann. Alle sneglene, alle børstemarkene, alle tingene du ikke visste eksisterte. Pia er marinbiolog, fagsjef i Passion for Ocean og et levende leksikon når det kommer til livet i fjæren. Altså, det her er liksom det optimale pellestedet. For det er masse tang, og under den tangen der så ligger det dritmye greier som vi kan få lov til å ta på. Det aller viktigste du har, bøtte, deg selv, pent vær, og et par støvler hvis det er kaldt, eller et par bare føtter. Bare føtter, I dag tar vi bare føtter, vi bare vasser litt. Trenger vi redningsvest? 14-15. Ja. Elve Maria. Det er noe vakkert med nedbør. Ja. Det du skal lære å se i dag, er jo den godtebutikken av biodiversitet som finnes nede i fjæra. For det kan jo virke ganske brunt og kjedelig og pregløst, men der folk bare ser brun tang, så ser vi som vet litt om det. Bare et eldorado. Så når du kommer på et sånt her sted, så er det bare om å gjøre å være mest mulig nysgjerrig, løfte på mest mulig ting, vippe på mest mulig greier. Så jeg tenkte vi skulle gjøre nå er jo bare rett og slett prøve å være litt nysgjerrig. Så hvis du kan finne den rareste tingen her nå. Det er så mye spennende på den her. Ja, nå er det en konkurranse, sant? Nå er det konkurranse om hvem som klarer å finne den sykeste greia. Så nå er det bare jeg vant! Ok, så det her er jo da et tusenbein under vann. Ja, det er en børstemark. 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 Og du kan tenke deg da igjen, hva er en børstemark? Det er en mark. Med børster. Med børster. Så det der er søskenbarnet til meitemarken. Meitemarken på land, hva gjør den? Den spiser jord, Ja. og så bæsjer den ut jord, og så renser den jorden. Den spiser dødt organisk materiale, og så bæsjer den jo ut i ren jord. Ja. Og børstemarken gjør egentlig det samme, bare under vann. Da graver de seg ned, akkurat sånn som meitemarken gjør på land, spiser dødt organisk materiale, og så bæsjer vi ut sand i andre enden. Så det vi gjerne kan finne er jo da, hvis vi tar en klase med blåskjell og brekker den opp, så er det masse børstemark inni der gjerne, for de liker å sitte der og spise og kose seg. Men veldig mye av den sanden vi går og leker med på stranden, det har gått gjennom rumpa på en børstemark. Men oppi her så sitter det også en liten børstemark. Og det som er veldig stas med disse her er jo at det er den samme, altså du har jo sett Pocahontas 2 / Blå Pocahontas. Avatar, mener du? Det stemmer. I den filmen så løper den ut i skogen og slår på noen trær, så sier det sånn flump, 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 flump. Og det har James Cameron tatt utgangspunkt i en børstemark som heter Christmas Tree Worm, eller juletremark blir det vel strengt tatt da. Den finnes jo nede i tropen og ser akkurat sånn ut som du har på havet der. Jeg vet hva, nå koser jeg meg skikkelig. Det gjør jeg. Det er bra. Det er så morsomt med hunden der da. For selv om vi har fått beskjed, ja, vi er ferdige nå, vi skal gå videre. Så finner hun en ny ting. Og så når hun legger ned den, så ser hun noe annet. Og nå er hun der, og vi skal jo egentlig være her borte i sted. Kan du ikke bare gå fra fine ting? Du, jeg må bare vise deg det her.
Den her spiste jo du I går. Se på den nydelige sånn Ali-snurren. Og så... Og den var sabla fin. Og de ser jo ganske like ut, ikke sant? Det en strandsneil? Ja. Eller den det? Altså, det en strandsneil. Men det der jo en... Ikke det der noe... Der kommer den! Hei! Flate! Hei! Eremittkrepser sitter jo da inne I et sneglehus. Den har åpenbart ikke laget det sneglehuset her selv. Hvis du ser på krabba for eksempel, den har jo bygd skallet sitt selv. Men eremittkrepsen bruker noen andre sitt skall, gjerne et som en strandsneil tidligere har bodd I. Ser du den bitte små greiene som hopper rundt I overflaten her? Ja. Det er hoppekreps. De har ikke jeg sett før nå. Nei! Og det er jo helt vilt. Det er jo overalt her. Det her det jeg snakker om, da man så opptatt av de store tingene. Så man ser ikke de bitte små greiene. Så nå har vi gått fra å se, alle andre ser bare de store torskene. Så de legger ikke merke til de små greiene. Og nå har vi vært så opptatt av de store små greiene, at ikke vi så de bitte små greiene. Men de hoppekrepsene, okay, det er Norges viktigste dyr. Og nå kødder jeg ikke engang. Hoppekreps helt, altså det er grunnlaget, det er havets McDonald's. Alt spiser hoppekreps. Liksom, hvis jeg spør folk ute hva tror du Norges viktigste dyr, så får man ofte svar at det sau, eller at det laks, eller noe sånt nå. Men hvis vi sammenligner sau og hoppekreps, da, så produserte Norge 25 000 tonn sau I 2017. På samme tid så produserte havet 220 millioner tonn hoppekreps. Og det er matfatet til nesten alt som finnes. De så små? Bitte små. Jeg fant I 2 ting. Et gult skjell, og så noe som ligner på en snep. Sneip, ja. Fun fact. Det her det vi finner mest av I hele verden på stranda, når man ute og plukker søppel på stranda. Det her troner suverent øverst på antall ting man finner. Det her jeg snuste når jeg var yngre, og jeg kastet snus I naturen. Jeg lærte at det her var helt forferdelig. Jeg prøver å få alle til å slutte med det, men folk gjør det fremdeles, og de er bestand på at nei, de går I oppløsninger. Det her noe jeg kunne rantet om det her I 10 år. Men jeg vet om noen som ranter mye bedre enn meg. Har jeg kastet masse snus I vannet? Masse! Jeg fisker jo hele tiden. Du vet jeg kastet snus I vannet. Har sluttet, fordi, og det fikk jeg min største sjokk, når du kaster snus I vannet, så havner det ned på bunnen her, og det som skjer, dette helt sant, børstemarken blir forvirret. Så tenker du har personlige problemer, kjæresten har slått opp, og du kanskje medlem av Trøndelag Arbeiderparti, du har mistet jobben, det ikke noe farlig. Men da trenger vi ikke på toppen av det hele 2020 at børstemarken blir forvirret, for den blir det av nikotinen. Og det er også plastikk som ligger der, og ørreten spiser børstemarken. Og det nesten ikke sjøørret gikk igjen I Oslofjorden. Kanskje burde ha forvirret børstemark, jeg vet ikke. Men fra nå, jeg skal aldri mer kaste snus I vannet. Røyke gjør jeg ikke lenger da. Må ikke finne på det. Og faktisk heller ikke do. For da går det bare ut I vannet, og det er masse nikotin, og det blir jo liggende her nede. Ikke sant, Jippi? Bjeff. Jippi, bjeff for siden av Eni. Bjeff. Slutt av bjeff. Forvirret her nå. Det er ikke sant. Det er sikkert. Drikk litt av vannet, blir forvirret. Skjerpings, folkens. Aldri mer snus I vannet. Men det ikke bare snus og sigg som skader dyrene I havet. Det også viktig å være forsiktig når du er ute og utforsker. Dette jo hjemmet til utrolig mange forskjellige dyr. At man tenker litt over at det her et levende vesen. Den har kanskje ikke nøyaktig likt følelsesspekter og tankesett som oss. Den sitter nok ikke og kontemplerer livet og løser kryssord sånn som vi gjør. Men vi vet ikke hva dyra føler. Og det uansett fint, tenker jeg, å behandle alt rundt oss med litt mer respekt enn vi gjør I dag. For vi jo strengt tatt bare dyr, vi også. Men hvor skal du dra for å utforske, lurer du kanskje på? Kan man finne interessante ting hvor som helst? All fjære god fjære nesten. Kysten vår perfekt fjære, og så det noen steder som perfektere enn andre steder. Her synes jeg det perfektest. Uansett hvor du går omtrent, så det fint. Det det som så deilig med den kysten vår. Det bastet spennende å finne uansett hvor du går. Så egentlig bare å gå på berserk. Vi har jo vært og plukket alt det her greiene her. Ja. Og
Gaute og Susanne fra Leim Biolog har vært ute I vannet og hentet masse mer greier. Vi skal til Marienholmen nå og sjekke dette ut skikkelig. Jeg gleder meg allerede. Jeg føler jeg gjør det hele tiden. Halleball og Leisigen-gjengen. Vi I Bergen på Marienholmen. En smeltedigel for marin forskning. Du jo basically bergenser, ikke du det? Jo, jeg jo litt. Jeg har bodd der en tredjedel av livet mitt. Tok jo all utdanningen min på Universitetet I Bergen, med unntak av et lite halvår på Hawaii. Og det her liksom mitt andre hjem. Sarpsborg det første, Bergen det andre. Så nå skal vi på oppdagelsesferd på alt vi fant I stad. Jeg blir så sjukt begeistret når jeg får lov til å se nakensnegler. Altså da snegler som har glemt å kle på seg. Den lille gule som du ser der, det en Polycera. Den her, den har bare rett og slett bestemt seg for å være skikkelig flashy. Det ikke så veldig lurt, men det veldig mange dyr der ute som sykt fargerike for å si ifra til byttedyr eller idioter som på tur for å plukke på dem at jeg giftig. Så den ikke giftig akkurat den der, men den har bare sett på noen andre og tenkt sånn, shit, det der var lurt, det vil jeg også gjøre. Så den later som han giftig. Ok, så er det forsvarsmekanisme? Ja, du kan tenke, den kryper rett ved siden av en strandsnegl her. Og den strandsnegl har et stort skall som man kan gjemme seg inn I. Det har jo ikke nakensnegler, så da må man finne på noe annet å forsvare seg med. Så noen har kamuflasje, andre har sterke farger for å bare sånn si ekstra for at her jeg. Ok, nå skal vi se på sjøpung. For jeg mener, se på det her da. Det noe jeg ikke blir glad I? Det som litt kult da, det at det dyret her, det praktisk talt bare en kappe av cellulose og innvoller og kjønnsorganer. Okay. Og den her vi mer beslektet. Altså den her nærmere beslektet oss mennesker enn vi med typ blekksprut eller krabber som har hjerne og øyne og armer og hele pakka. Helt sinnssykt. Og Pia forteller at sjøpungen filtrerer vann I havet. Vannet renses altså gjennom sjøpungen. De sykt effektive filtrerer også, sånn som I veldig lukka fjordsystemer, altså som I Oslofjord, inn I Sognefjorden, der hvor ting ikke skiftes ut så himla mye. Sånn som på Håkonsella var det god utskifting, det det ikke overalt. Nei. Da det veldig kjekt å ha mye sjøpung, som med for eksempel blåskjell, som også filtrerer vannet, for da kan det være med å være naturlig renseanlegg. Du ser det filtrerer, blir det bedre sikt av det? Det blir bedre sikt, og det som fint når du får bedre sikt, da også få mer lys ned til algene, sånn at tangen og taren faktisk også har lyst til å leve der, for det ikke så mye. Det blir grumsete, så vi ser ikke noe særlig. Tangen får ikke kose seg. Og når tangen får kose seg, produserer han oksygen. Og det jo selvfølgelig noe av det viktigste for alt liv på jorden. Og havet produserer masse oksygen. Så hvert fjerde pust du tar, så 3 av dem sponset av havet. It's kind of a big deal, altså. Så vi mener jo sånn på ekte, tar vi livet av havet, så tar vi livet av oss selv. Ta vare på havet. Ta vare på havet. Ta havet vare på deg. Det sånn? Det bare enkel og grei? Ja, faktisk. Ok, pigghudakvariet. Jeg tisset opp litt på meg inn I hodet mitt I sted, da Gaute kom opp med den her. En 7-armet sjørstjerne. Sjøstjerne, vet du hva som sjøstjerne spiser? Med midten. Ja, og greia med sjøstjerne, de har sett I menneskeheten og tenkt sånn, det der gir jeg ikke, det kjedelig. De har bare kjørt sin helt egen greie. Så det de har gjort, de har puttet øya på tuppen av hver arm, I stedet for I trynet. Så den går liksom rundt sånn. Og så, hvor sitter smaksløkene dine? De sitter I munnen? Ja. Hos den her så sitter den på beina. Så den kan den tramper rundt og sier, her smakte det gress, eller her smakte det fuglebæsj. Den kan smake på alt den tråkker på, og det ganske sykt. Og så har den puttet rumpa på toppen, og så har den munnen på undersiden. Så det går liksom rundt sånn, kan du si. Fy flate, der kvapp du meg. Men jeg har lyst til å vise deg, fordi vi har krøkkeboller, eller crackballs, som min britiske venninne konsekvent kaller det. Og så har vi sjøstjerner, og begge to tilhører en gruppe som kalles pigghuder. Hvis du tar på denne piggsjøstjernen. Og da tenker jeg allerede at ja, den litt piggete. Den piggete. Det den. Og hvor mange armer har den? Den har 2, 4,
5? Hvor 5. resten av gjengen da? Nei, altså den 7-armen har jo 7, men akkurat den vanligste sjøstjernen har jo 5 armer. Ja. For de har det vi kaller for pentaradial symmetri, altså femtallig symmetri. Så du kan kutte dem på 5 forskjellige steder og få 5 helt like deler. Og hvis du ser på den kråkebolla her, så ser du at den har egentlig samme greia. Her er det en del. 2, 3, 4, 5. Tilsvarende armene på sjøstjerna. Og det som er at hvis du tar, vil du holde litt? Hvis du tar en sjøstjerne og liksom bare bretter den opp sånn som det her, så har du basically en kråkebolle. Og på samme måte som sjøstjerna så spiser den med undersiden, og så bæsjer den med toppen. På Marineholmen treffer jeg også Marte. Hun er forsker og forteller at det kan være med å bidra til hennes arbeid. Det å være i fjæren, det trenger ikke bare å være gøy, man kan også være med å bidra og samle inn viktig informasjon. Så meg ute i fjæren da? Du ute i fjæren, som for eksempel finner et stillehavsøster som du aldri har sett før, så kan du gå inn på Artsdatabanken og så kan du registrere det, og så kan man se hvordan den invasjonen av stillehavsøster skjer, eller av fremmede arter med tang, eller du kan samle data om snegler, du kan plukke søppel og registrere hva slags type søppel og hvor mye, og hvilke land det kommer fra. Så får vi forskere masse data som vi kan bruke. For det fine er jo det at når mange nok samler data på en nok så ryddig måte, så gjør det ikke noe at ikke de er helt like strukturert som forskerne ville vært hvis de skulle hatt bare noen få observasjoner. For når mange nok samler store mengder data, så blir på en måte gjennomsnittet godt nok. Og vi får så mye informasjon som vi ikke kunne fått hvis vi skulle gått ut og hentet inn alt dette selv. Jeg føler at jeg kan være med og forske. Ja, men det kan du. Det kan du, og det er en god tanke, for alle monner drar. Så jo flere som leverer inn litt data, jo bedre er det for oss forskere. Som forsker ser Marte store mengder plast i sitt arbeid. Jeg forsker for å finne ut på hvilken måte skader plast og hvor mye er der. For vi må ha den kunnskapen for å kunne ta gode valg, og det er viktig å få kontroll med utslippene. Og da må vi ha begrunnelser som går hjem hos politikere og i industrien, for at de skal forstå viktigheten. Marte er leder for det nyoppstartede mikroplastsenteret i Bergen. Og der mange forskere skal gå sammen om å få mer kunnskap om hvordan blir miljøet påvirket av plast. Det er ingen tvil om at det er der, og at det er fremmed i naturen. Men hva gjør det egentlig? Og hva gjør det med oss mennesker til syvende og sist? Hva er egentlig mikroplast? Så mikroplast det er per definisjon plastbiter under 5 millimeter. Og så går de nedover i størrelse til så små at de er helt ned i nanometerstørrelse. Du kan ikke forestille deg hvor lite det er. Det er mindre enn bakterier og virus. Og dyrene i fjæren, de lever i et område fullt av sand og partikler, og de spiser det og bæsjer det ut igjen. Og spiller det noen rolle om det er sand eller plast? Klarer de helt greit å håndtere det fordi at de er så vant med å spise så mye partikler? Eller er det noe med plasten som gjør den annerledes enn sand? Ja, det er det. Og de har tilsetningsstoffer som gjør at det kanskje er mer giftig enn naturlige materialer. Dette må jo vi finne ut av og ordne opp i. Og for å få til det må flere bli bevisste og lære mer om liv i havet. For Marte og Pia begynte denne interessen tidlig. Altså, jeg var 2 uker gammel første gang jeg var ved sjøen, ifølge mor og far. Jeg husker jo åpenbart ikke det her helt selv, men jeg føler egentlig at de bare fødte meg ut i vannet, og så ble jeg der. Og jeg husker sånn halvveis fra da jeg var barn at mamma på en måte liksom sleper meg ut av vannet, mens jeg lå med knallblå lepper og bare fryser ikke. Og jeg kunne ligge timevis og bare stirre på krabbene og rekene og alt det der som drev og flyttet rundt på seg. Men du begynte akkurat der jeg har blitt lært opp til å begynne nå de siste dagene. Enkelheten, det på det mest basic, det å ligge og fryse seg i hjel, men nekte for at du gjør det, på grunn av at entusiasmen overgår dette her. De blå leppene dine og beina som skjelver. Alle begynner et sted. Du blir ikke født ekspert på noen verdens ting. Og det å bare stupe ut i det, bokstavelig talt, begynne å grave og spørre og stille masse spørsmål, lure på hva i alle dager er det her. Men jeg tror det viktigste er åpne opp øya. Begynne å se på alle de små tingene som er rundt deg, for det er så mye rart. Ja, nå er det bare å stupe i havet og begynne å virkelig se. Det er utrolig motiverende, og jeg blir skikkelig stolt av å tenke på at lille meg kan bidra til viktig forskning mens jeg er ute og leker i fjæren. Og stolthet er nettopp det skal handle om i neste episode. Da skal jeg til Ålesund for å finne ut av hvorfor havet har vært så viktig for Norge, og hvor mye vi kan lære av vår sjøfartshistorie. Jeg skal igjen ut i båt, denne gangen en gammel bankskøyte.
Og som med alle uerfarne dekkgutter blir det litt kjefting også. Hei, din snik, det var oppe på dekket, sa, kom det ned igjen!